President, jeg skal forsøke å ikke forlenge debatten unødvendig, men når jeg hører representanten Liv Signe Navarsete, så er det behov for noen merknader. Det første gjelder endringene i fylkenes inntektssystem, som vi har redegjort for gjentatte anledninger. Jo lenger man ventet, jo større ville også endringene bli. Det er mange fylker som over tid har fått mindre penger enn det de burde ha krav på. Vi har nå rettet opp. Det burde vært gjort for lenge siden. Men fortsatt er det slik, president, at gjennomsnittet for fylkenes frie inntekter er om lag 12 000 kroner, mens Sogn og Fjordane har om lag 20 000 kroner. Og hvordan man da kan fremstille det slik at Sogn og Fjordane må gjennom dramatiske kutt når man ligger så høyt over gjennomsnittet, president, det fremstår som veldig spesielt. Det må også legge til at Sogn og Fjordane har fått inneværende år fått kompensert med 96,8%. Så kompensasjonen i år er nesten like stor som reduksjonen da har vært. Og så i tillegg så burde det jo også være mulig for representanten Liv Signe Navarsete å glede seg over at vi har åpnet for et industrieventyr i Engebø i Sogn og Fjordane som vil gi mange nye private arbeidsplasser, og at vi også har åpnet for Førdepakken som har vært etterlengtet i Sogn og Fjordane, slik at det har kommet mye viktig på plass. Det er naturlig at det brukes tid på å diskutere om rammene er større eller mindre. Det vi i hvert fall kan konstatere, det er at de tre siste årene så har den borgerlige regjeringen varslet høyere vekst i de frie inntektene, minus det som da skal dekke pensjon og demografi, enn det det var under de tre foregående år med rødgrønt styre. President, da kan man i hvert fall ikke fremstille det slik at det er blitt veldig mye verre. Så gleder jeg meg også over at innbyggerundersøkelsen viser at innbyggerne er mer fornøyd etter to år med borgerlig regjering enn det de var i 2013 med de kommunale tjenestene. Og samlet sett er de litt mer fornøyd i kommunene over 20 000 innbyggere enn for de som er mindre. Men der ser vi at innbyggerne er jevnt over godt fornøyd, og man er litt fornøyd med de ulike tjenestene. Vi konstaterer også at KOSTRA-tallene viser at det går i riktig retning innenfor skole, helse og omsorg. Og så er det helt naturlig at ordførere fra ulike parti har høyere ambisjoner enn det enhver regjering kan klare å innfri i de økonomiske rammene.